Da skal vi se litt grann raskt på hvordan dere finner fram til leksa til neste gang. Så dette oppgave dere bør ha prøvd i det minste å gjøre før neste gang. Om dere ikke får det til, går det helt fint, men i hvert fall har gjort et hederlig forsøk. Jeg på microbit.org på MakeCode, der jeg har vært programmert i sted. Prøv å gjøre disse tingene som jeg har gjort nå, og se om dere får det til å fungere på samme måte. Når dere har gjort det, så kan dere gå på Project. Her vil dere se tidligere prosjekt dere har. Og så går vi på Project her borte. Her vil jeg at dere skal prøve å få til Flashing Heart, Smiley Button, Flip Coin og Love Meter. Så skal jeg bare starte eksempelet med Flashing Heart. Trykker på den. Da vil han hoppe inn til en tutorial som man kan dra gjennom. Og her gir han det steg for steg hva du skal gjøre. OK. Hint, place show LED on the start. Så basic, show LED on start. Kan flytte den forever. Og så sier han, ok, det den. Så kan jeg trykke neste. Click download, transfer your code to microbit. Ok. Så kan jeg download, og så kan jeg overføre det til microbiten min. Eller jeg kan bare kjøre koden her. Så jeg trykker reset her nå. Det skjer ingenting. Ok, neste skritt. Place another show LED block under the heart and make it blink. Okay. Basic. Show LED. Der. Og nå kan jeg lage for eksempel et hjerte her. Nå har jeg ikke lest oppgaveteksten så nøye. Men. Se. Nei, oi. Slår på hjertet her. Sånn. Restart. Nå er det et hjerte som blinker. Den gang jeg starter. Gå gjennom den tutorialen. Les de skrittene som er her. Se på hintene. For å se hvordan du skal få dette til. Ok. Lykke til!